Hei og velkommen. Nå drar det seg mot vinter i Norge, og det betyr at det blir is på vannet. Og der har Deeper også en funksjon som kalles isfiskefunksjon, og den skal vi vise deg nå. Maybe I'm crazy, maybe I'm weak, maybe I'm blinded by what I see. You wanted a soldier, but it wasn't me, 'cause I can never set you free. So fly. Ja, nå har vi fått kontakt med Deeperen ved å putte den i hølet. Og det som er hele clouet her nå, når vi skal begynne å isfiske, er å bytte til denne modusen som heter isfiskemodus. Og som du ser her på skjermen nå, så gjør du det ved å gå inn på innstillinger. Og så bland ned til ekkoloddmodus. Klikke deg inn på ekkoloddmodus og velge isfiskemodus. Du kan også bruke standardmodus. Hvis du vil se om det, om det er aktivitet i vannlaget, eller bare måle dybde. Vi kan vise dere hvordan det ser ut da også. Men her nå skal vi bruke isfiskemodus til standpunkt. Det vi ser er at på 0 meter og litt grann videre, så ser vi isen, det den blå. Og så ligger det litt grann luft under isen, det veldig vanlig. Man ser boblene under isen av og til også. Og så har vi et tomt rom, da ser vi dybden, for dette går et slags spekter, altså hvis du ser rundt her så teller det oppover, og det meter. Og så ser vi pimperen min nå, som jeg driver og humper opp og ned her. Og så treffer man på bånd. Det grønne kan være litt vegetasjon, og så kommer du til rein steinbånd. Vi har også en live her nå, som vi ser her. Det jeg gjorde nå var at jeg bladde opp og ned vannlaget, men vi vil ha den på bånd, for det er der pimperen min ligger. Og da ser du pimperen min her, og da ser du når jeg humper den. Så går den opp og ned. Så simpelt som det er det. Bare å spilke. Den vil reagere på det når fisken kommer inn på loddet. Og da er det bare å sitte og vente i spenning. Og når fisken kommer, kroke. Ja, i dag var det dødt, men vi fikk vist dere hvordan man brukte isfiskemodusen. Så da velger vi å gi oss. Så da turer vi gjennomover, og så snakkes vi i neste episode av Deeper Pro Plus.